Er det helt sett? Å fy faen altså. Ja, det var med. Gi meg kamera, Arne. Jeg må prøve å få her. Å fy faen altså. Mellomlanding? Ja, det var mellomlanding og mellomvinking og... Ja, det var alt du ikke skulle ønske av, da. Det er sånn. Så... Hæ? Velkommen! Ja, takk for det, ja. Da må komme seg inn, ja. Og melde litt. Det begynner å bli sint, ja. Jippies! Det er ikke vanskelig å se dere nybanen, i hvert fall. Der ja. Kos rom hvor du la seg på. 17, 1, 2, 17. Ja. Fort, eller? Ja, da er jeg fort der, ja. Kom her. Ja, ja. Ja. Hva skjer? Litt kroppskontakt. Var det mange i resepsjonen og hils på? Nei, det var 4 svenske damer. Holder for meg. Men du er 100% fisk, noe sant? Ja. For jeg hadde deg under dynamiet, eller? Det er litt sent å spørre. Ja. Nei, jeg er faen meg frisk, ass. Nei, så... Det er godt å ha tilbake, sant? Ja, det er så deilig, ass. Det er så deilig, ass. Jeg melder litt, og litt så kvalmer jeg litt den ene, og det er verdens lengste ansikt. Det liker jeg veldig godt. Det var ikke det, altså. Jo, mens lenge sånn sikt. Men jeg tenkte høv, sa jeg. Nei, det så du ikke. Nei, kanskje ikke. Ja, mens jeg tenkte sånn sikt. Jeg liker. Du har savnet litt, ja. Jeg har savnet litt, ja. Så bare jeg rett og smelt litt, liksom. Bare litt sint her, og... Skal du trene bare, da? Ja. For det skal nemlig jeg jo, ok. Skal jeg fullt? Jeg skal ikke fullt, da. Nei, jeg tror ikke heller. Hei! Kamper til svart! Du hadde jo vært her og jeg der hvis du ikke hadde. Inn igjen! Satt i! Over resten! Kamp på Simon! 2-2 i kampen, finale! En kamp igjen! Første målet vinner! Kjør! Første målet vinner på selve vinnerskallen da! Be close! Yes! Klasse mål! Starte på 0-0 etterpå! Dere får noen utfordringer. Dere blir utfordret i Jurassic Park. Det er det for noe. Så det er fint. Og så blir du utfordret i bil, som jeg hakker bortover. Også... Ja, der er du favoritt da. Louis. Lille Louis. Men så kjenner jeg en du er favoritt i. Det er motorsykkel. Den beveger på seg, så der tror jeg du er favoritt. Jeg tenker at dette vil ha. Ja, det gjør nok det. Og så... Knekke feste, sikkert. Så avslutter vi med air hockey. Og en liten prat utenfor dette. Ja. Hva er du skyldt på? Det svinet der. Nei, du bare skyter uten å vite innkomming. Ja, 5000 poeng, og du har 900. Ja, jeg vet ikke hva jeg skyter på en gang. 5000 mot 900! Ja, det er ikke litt mer. Hvorfor det skulle gi? Faen, jeg visste ikke hva han la meg. Jeg slår meg med 10 000 poeng. Ja, jeg håper du fikk spille 30 skulle lenger.
10.000 poeng, alt det var dårlig da. Nei! Noe er lett. Third place? Nei, vi hadde jo 10. plass. Ah, fy faen! Krise var det? Yes! Louis, innflyr forventningsvis. Det var ikke bombe, jeg tok det. Har du motorsykkel etterpå? Da har du lagd øvelser som kun passer til reka. Det går ikke fremover. Vi står igjen på start og bygge på... Det er godt å gjøre at vi vinner nå, og står igjen på start. Ja, vi er ikke på samme løp, altså. Dette har jeg bedre på enn jeg har røkket. Det er ikke kommet i gang. Det der er ikke mulig at du slår meg på. Det er ikke på samme gang. Du sto jo på start i 2 minutter. Nei, ikke på samme gang. Nei, for altså, du kan ikke kreve seier når du står igjen på start. Jeg vet ikke, kreve seier. Jeg krever seier. First place, du ble nummer 3, de ble nummer 1. Vanskeligere bane, du sto igjen på start. De ble nummer 1, du ble nummer 1. Vær ærlig. Du ble nummer 3 i ditt tid, de ble nummer 1. Ja, men jeg kjørte på vanskeligere bane. Ja, men det er jo ikke min skyld. Nei, men altså, du kjørte jo på ung barn og unge. Nei. Selv med en handicapstart så kom vi først frem. Rekka, det sier han. Du sto igjen på start i 5 minutter og ble først. Ja. Da er nivået bra. Ja, da kjørte meg ut da. Ja! Følg stemmen, Lek. I et lite tip! Der er jeg, dette. Oi! Jeg er sikker. Kjip halsen. Finn jo værhårene. Vær? Nei, det ikke bare... Ja, det... Ulvårene. Nei, det kan ikke det. Jeg har ikke lunsj. Ja, men det har vært, vært mye. Det var en periode der det var ekstremt mye. Mm. Og så føler jeg egentlig at fjoråret på en måte heidet meg litt. Jeg fikk... Jeg var nå like mye i fjor. Mm. Men det jeg likte mye i fjor var at det var jo egentlig mer for grunn av prestasjonene mine. Ikke nødvendigvis alt utenom. Mm. Nå er det alt utenom. Mm. Og det synes jeg er litt slitsomt, for det er, ja, det er type oppmerksomhet, det er ikke det jeg søker, ja. Jeg liker veldig godt oppmerksomhet for noe som er bra, men ja, når det kommer til ting jeg ikke kontrollerer, så er det slitsomt å stå og svare på det ene og andre. Så det har nok slitt mer på meg enn jeg har trodd, da. Så, det har vært rart hvis ikke jeg tenker, da. Jo da, så jeg tenker heller at det er det min, da. Men, det har vært, vært artig å kunne oppleve en sånn situasjon også. Mm. Se hvordan man takler det. Mm. Og, hvordan takler du at, at klubben sier nei, for eksempel. Da. Og føler egentlig at sånne ting har vært veldig rart. Ja.
For det jo på en måte noe stort for å si at nei, det kommer til å takle fint, og det bare å gå og kose seg og sånn. Men for min del så har det egentlig bare vært å slappe av og gjøre det jeg skal gjøre, da. At folk vil snakke med meg, men sånn som det har vært, så har det vært veldig, ja, vært veldig mye slitsomt, da. Å stå og repetere seg selv og repetere seg selv på ting som jeg ikke kontrollerer. Og det synes jeg har vært vanskelig, da. For det, ja, det noen del av det, selvsagt, da. Men, ja, for egentlig så har det kanskje vært det mest utfordrende, da. Hvilken strategi har du liksom fremover nå? Nå det jo vinduer og sånt, penger og sånt, ja. Så blir det litt automatisk kanskje, men ja. Det vil jo komme, det kommer jo tilbake igjen, nei, det er jo ikke over før du har signert eller nei. Det. Nei. Har du lagt opp noen plan for å endre noe i forhold til sånn at det ikke blir så mye kanskje som det var nå? Ja, man kan jo være litt mer konkret i det, må jeg si da. Ikke legge ut brannfakler eller legge ut sånne små tråder. Så synes jeg det er vanskelig når ting holder på. For det er jo dumt å stå og si nei hvis det skjer. Så det har heller vært litt sånn at fokuset mitt er her, og jeg skal gjøre det beste jeg kan her. Men jeg håper at ting skal rose seg noe inn mot sesongstart og sånne ting, og så vet jeg når det er på utgående kontrakt at det kommer til å komme spørsmål på løpet av munnen. Så som du sier, det vil jo ikke gi seg før jeg drar eller signere. Så jeg vil jo bare prøve å forholde så rolig som mulig, og ja, heller prøve å kommentere ting som kan roe ned ting, da, sånn at vi får ro. Ja. Laget og trenerne får ro, da. Ja, for det har ikke vært ro nå. Nei, det er jo... Det har vært mye, da. Ja. Så det er noe jeg ønsker å ja, få litt slutt på, selv om jeg vet at jeg må stå og si at du vil ha slutt, men ikke signere det, ikke sant? Det gir på en måte ikke så mye mening, da. Men ja, jeg prøver nå å håndtere det så bra som jeg kan, og så følger jeg nå at sånn har blitt nå, så jeg veldig fornøyd med det. Ja, ja. Men spørsmålet kommer tilbake, ja, det er sant, ja. Topp! Yes. Da skal jeg få litt kjeft fra tennene. Ikke kjeft for noe, vel. Jeg tror uansett i forhold til forbedringspotensialet, da, så tror jeg den fysiske kapasiteten er det viktigste nå, det. Mm. At du orker flere maksaksjoner. Mm. Både når det gjelder å ta løp, true, komme deg inn i boks, men også det å komme seg ut av offside, ikke sant? Presse. Enda mer komplett i... Ja. I både off-def, til å orke enda mer. Mm. Jeg henter fart, jeg skifter, hvis vi sier innlegg da. Du er på vei inn, innlegget blir ikke slått, det kommer en støtte. Da må du komme tilbake så du er på gang igjen på nytt. Så ikke du er på en måte på vei ut når innlegget kommer da, eller stikkeren kommer, eller altså. Du vil jo aldri få ballen hver gang du starter. Nei, tror jeg. Men, ja. Ja, i bølge 2, at du kan rekke tilbake til å være med i bølge 2. Jeg tror det viktigste nå, den siste måneden før Viking nå, er at du kommer deg opp på hesten igjen nå, får trent godt, orker nok rett og slett. At vi har rolig på 90 minutter, at du orker 90 minutter, og det som kreves der sånn. Du er stor, og du er fysisk sterk spiss, og vi så jo det i går at vi manglet det spillpunktet ved innlegget. Og så må du orke enda litt mer enn du gjorde i fjor høst. Og det tror jeg du var på god vei til før du ble skjøpt ned. Jeg følte egentlig at det var et veldig godt slag, sånn som ting hadde blitt da. Så nå kan det komme noe godt ut av det her også, at du har blitt litt lettere. Ja. Men sørg for å gjøre jobben da, både fysisk og på feltet. Mm. Våre forventninger da, mm. at du er mest mulig i boks, skår mål. Noen ganger så skyter du fra himmelens avstand, det kan jo for så vidt gjøre av og til, men velg når du avslutter da. Du får jo uttelling på noen ganger. Jeg skal ikke si at du skal slutte å avslutte. Nei. Men det handler om også, nei, men det handler om også å se om, eller registrere, er det andre som er bedre plassert? Men jeg vil jo at du ligger på, at du tar risikoen da, at du ikke slutter med risikoen. Men noen ganger så er det opplagt at, oi, han står ledig, han skulle ha på ballen, i stedet for at du skyter selv. Men prinsipielt så vil jeg heller at du tipper at du ligger på, du avflytter oftere enn at du, senterer. Mm. Er du enig da? Ja, for jeg hadde jo tenkt å si at nå, det er ikke alltid vi er enige sitt, men det er jo fair, og jeg ville jo nesten sagt til en spiss som Ola at skyter enda mer.
Og så vil du si at balanserer du på at spinn og... Ja, men jeg snakket om den gangen det er opplagt at den skal legge til rette for andre. Ja da. Ja, at, at du jobber med å skaffe... Altså, du skal avslutte mer enn du skal sentre. Ja. Det, altså, det ikke noen diskusjon. Men noen ganger så det opplagt at du klarer å være såpass... Selv om du har bestemt deg for at du skal avslutte da, så kan det dukke opp en mulig... Oi, der vil han er bedre plassert. Mm. Så at du også har det med i vurderingen din, at... Det kan hende at det noen som står på åpent mål mens du har en skråvinkel, selvfølgelig. Men prinsipielt skal du avslutte mest mulig. Tenk du noen ganger. Altså ikke hver gang du uttaler det da, at det blir overskrift ut, at jeg har snakket om litt. Prøv av og til å holde igjen litt. Du skal jo selvfølgelig få lov å være det selv. Men jeg har jo vært gjennom en sånn rekke selv med å svarte på alt. Kanskje litt kontrovers, litt oftere enn det burde være. Ta det litt ned, og for det tror du tjener på. Men du skal jo selvfølgelig utstråle selv litt, og at noen oppfatter deg som arrogant, det var en fordel. Ja, sånn sett. Men dette vil jo sikkert forbedre seg med tiden, jo mer erfaring du får med å stå i media etter hver. De spør jo etter dette hver kamp, for jeg vet jo at de får en overskrift eller et sitat. Så det er jo... De får det. Ja, og det er jo positivt det. Noen ganger så kan det være lurt for din egen del å pakke det litt inn. Ja. Det er bare et råd fra en som har stått i den formen der ganske, ganske lenge, sånn ja. Sett da. Det er godt. Yes. Perfekt. Ja, det er fint det. Det er fint å få litt kjøpt fra trømmen, vet du. Sæteren er komplett. Det er fint, altså. Gi meg mann klokken, den som vinner og den som ordentlig. Mann så, den som Alex. Men vi må lage en kjapp intro på det. Hva skal vi gjøre? Må Marie innføre, da står vi bak og høyer. Nei, jeg kan bare komme gå, og for å komme meg ut, må jeg finne hjelper. Det har jeg gjort. Hvis ikke, blir jeg skutt. Ok? Ja, det blir nærme, ja. Skal vi bare starte? Side med... Ja, men hva er det mitt jobb? Nei, okay, side. Altså, hvor lang tid er den får før jeg skal gå? Vi har ikke skjedd på den venstre høyre. Nei, du må stå igjen. Ok, så vi introducerer hva vi skal gjøre. Se navnet og hva vi skal gjøre, ok? Er du klar? Hei, jeg heter Markus Henriksen, og nå skal vi leke gjemsel. Hei, hvor mye skulle du telte? Da har jeg lyst til å gjøre meg heis. Det er jo ingenting her! Det er jo ingenting! Ikke en møbel her! Ok. Hæ? Nei, det er jo, jeg kommer ikke å finne... Det er jo sikkert at jeg finner noen i hele tatt. Men det er sånn som her er her. Skjønner du? Det er ikke lov å gå ned trappa. Kan jeg stole på det? Nei. Overhovedet ikke. Ja, det har vært rått, det. Who's the most pacey player on the team, except from you? Adriano. Thank you, man. No problem. I appreciate it. Yeah, no problem, man. And who's the best English-speaking guy on the team, except from Sam? You. Thank you, man. You, yeah. I'm lying. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132
Alvia! Han gjorde det! Ja, men han gjorde det! 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, du sparket den. Jeg sa på siden du ballen i banen. Boll i hagen. Det var der. Slutt å lyre. Inn meg. Det er sant. Den ligger her. Jeg ser ballen i banen. Her lå ballen. Den lå her. Så sparket den igjen. Han sparket den i banen. Jeg så jo. Han skjer som en seksårig. Jeg så jo. Og du har det. Begge går inn. Ja. Begge går da. Nei, vet du. Markus skal inn i røy. Ja, jeg er ut først. Ja, da kan vi si det.
Og så synes jeg at du i år har trent bedre enn i fjor på samme tid. Du er lenge fram, men det er vi. Du er jo blytung da, om dagen. Nei, men altså, det har jo litt med mengde å gjøre også. Og det er jo veldig positivt at du klarer å være med mer. Og det vil du få betalt for når sesongen begynner og kampene kommer. Så forventningene våre er jo egentlig ganske enkle, og det er jo mer tilgjengelighet. At vi får ha det på banen oftere og lengre. Og da er det jo viktig at du er topfit, at du har kroppen under kontroll, og at du får trene bra når du har muligheten til å trene. Mengde. Alltså, jag känner inte riktigt att jag har hittat den här... Jag känner att det har blivit bättre. Ja. Lite, så här, senaste matchen, alltså, det är mycket som ska bli bättre också, men liksom att just det att jag hittar den här mellanytan ibland. Ja. Och att vi vågar spela emellan. Ja. Alltså, det är en kombination liksom. Att, så här, för att jag upplever liksom, när det blir mycket alltså, att vi kommer runt. Ja. Och det är ju bra, alltså, det blir ju tungt liksom. Men att vi ibland då liksom bara... När motståndarna tror att vi ska spela ut den igen, bara... Ja, ja, jag är helt enig. För att det blir så jobb... Det värsta som finns för en backlinje är att komma rätt vänd mot den. Ja, ja, det är ju det vi inte vill heller i vårt spel. Nej, ja, jag är helt enig. Men då är det ju macken din som må starta. Han startar och så kan du möta, för då får du sträckt på försvarsräcka. Hvis alla går emot, så blir det jäkla trångt och vanskligt. Så där, nu kom vi till väldigt mycket inlägg, men vi var inte god nog i mellanrummet. Och vi var heller inte nog farlig bak. Nej. Så vi må ha en variation på att vi kan spela längre angrepp och så finna en små sån som med din styrka, få tak i dig rätt vänt på 20 meter, kan gå på någon gång, sticker in bak någon gång, vända spelet, kanske inlägg, igenvinning, så vi får sätta tryck på den. Nu blir det väldigt mycket inlägg mot Stabæk, för mycket egentligen i förhåll till de andra mellanrum och bakrumsspel. Så vi må balansera att det blir. Och det har med motståndare att göra också, självklart. Först och främst tänker jag väl, alltså jag tänker väl lite så här step, att först och främst så ska jag försöka hålla mig hålla mig liksom på träningsplanen. Ja. Och sakta men säkert bli bättre. Jag känner mig alltså en bit ifrån toppformen, ändå närmare än förra året vid samma tidpunkt. Ja. Så att alltså träna på var, och sen är väl när säsongen drar igång att vara på plan och egentligen fortsätta där jag började förra året när jag var i bra form. Det är viktigt nog att, även om du vi ser att det är tomt nu, att det inte blir så att du börjar, alltså, ska prova att manövrera ut för att du ska följa lättare. Ja. Inte tänk på det. Fortsätt och trän så bra som du gör, så kommer den tidpunkten att vi börjar släppa upp, det kommer. Och då vill du märka en enorm skillnad. Så inte bli rädd för att och träna upp nu, alltså. Så håll det gående, gör en skicklig jobb, för det. Vi vet jo tallene dine de siste to sesongene. Klar, får vi på banen 10, 12, 15 kamper til, da kan det bli skikkelig morot her. Kanon! Bra! Skryt. Yes! Da må jeg sneke ut, ja. Mot overgrensa da? Ja, overgrensa. Ja, du vil nå grønne en gniene inn at vi sitter her. Tror du det er artig for oss? Tror du det er kult for oss å sitte her? Ikke film den flekkene her i trunnet. Køpp i går! Spiste mygg. Er det mygg i Marbella? Ja eller nei? Håper det. Håper ikke noe annet. Jeg slutter å forstyrre dere nå. Messi eller Ronaldo? Får jeg nytt kamera du, eller? Arma fra bestfaren din. Det er mye bedre. Det er mye bedre enn du tror. Det er budsjettet og kalvert. Hva er det apparatet som har fanget da? Skal vi vise etterpå? Jeg kommer til å bli overrasket. Hva er det her da? Spider-Man eller Superman? Blondiner eller brunetter? Brunetter. Begge. Ja, det var begge. Ja, takk begge dere for takset der, ja. Den er grei. Kåte gris. Skal vi kjøre en tur på Butta og kjøpe noe frukt og vann, eller? Frukt og vann? Ja, ja. Er du med? Jeg er med på den, ja. 20 min å kjøre. Litt nøtter, kanskje. Ja. Dilemma til Isak. Ja. Yellow or black hair? Hæ? Yellow black. Yellow. Så det han i sted? Hæ? Så det han i sted? Den. These nuts! Jeg vet, du synes jeg er flut. Nei, siden du sa these nuts litt. Ja, så må du ta sammen med etterpå. Ja, du tok ikke nytt, ja. Takk. Kom, kom. Yes. Boys. Jaden, kom on. Good luck. Jaden, good luck. Enjoy. Kom igjen.
Send på ball! Ikke noe høyere, egentlig! Lavere over han! Ikke noe lavere! Ikke det! Det er mål! Det er det første! Det er det første! Tommy, du har klart det så lenge. Den som ikke fått beskjed, holdt seg i gang for å bli ferdig byttet her. Ja. Vi mangler intensitet. Vi kommer ikke ut. Vi blir stående djupt bak. Mot vingbækka. Kom oss opp. Vi blir stående nede. Og så pusher vi ikke ut når vi skal pushe ut. Og så er vi vil bytte av ballen heller nok. Vi må vise oss frem. Nå er det å spille en... Det skal ikke smyte heller, men at vi spiller en omgang som er litt mer oss selv. Få opp intensiteten, få opp litt spilleglede og litt pondus. Ta vare på ballen og spill fremover. Kan andre få behandling, eller? Hva var det tydeligvis ferdig? Nei, jeg er ikke det. Nei, det var en til en her. Nei, jeg er ikke det. Vi rur oss veldig mange. Jeg har nok. Takk. Er du klar? Ja. Da går vi. Ja, stopp. Flink ut. Herregud, hvem er det her da? Hva for da kjærlighet, så? Kjærlighet, da, til. Prøv å si til deg at de gikk med seg, ikke? Nei, det er veldig sykt. Det er sykt. Skal behandling i Rosmark, må du på parkeringsplassen og hente medisinskrivet. Det er fullt forkert, du har fått hatt det, ja. Ok, jeg tror det er neste spørsmål. Skal behandling. Skal du fortelle kamera hvordan du fikk det? Du sitter jo ikke så svett, gutt. Du skal fortelle hvordan du fikk det? Nei. Fortell deg hva som skjedde. Hvordan fikk du hudet der? Fortell deg hva som skjedde. Krasjet du på ballen der? Har du masse eller noe? Ja, du tok jo masse. Det var ikke rart ikke sett da, for faen. Fortell hvordan du fikk ut det. Jeg må tørre litt da. Du kan si hvordan du fikk ut det. Er det god da? Nei, det var en slåsskamp da. Fortell hva som skjedde. Slåsskamp, så fikk jeg en kniv. Kjært, rett i siden.
Vasselin, du har alltid trodd det sitter stripsen. Nå har du dusjet? Nei. Nei, du har faen meg ikke dusjet der ute. Jeg rakk ikke. Ja, fikk litt... Fredding, må det. Nei, jeg tror ikke. Har han barbært der, eller? Nei, jeg vet ikke. Ja, vi må jo barbær. Det bra, hjemme best, det de sier. Ha det bra.